Ja, vi er da på oppgave 2 på omgjøring, og vi er kommet til lengde. Og på A står det at vi skal gjøre 803 cm til meter. Så skal vi til meter. Og det vi må huske på her, det er at i metersystem og litersystem og kilosystem så er det sånn at vi bruker de der liksom fornavnene, hva man skal kalle dem, kilo, hekto, deka, ingenting her, desi, centi og milli. Vi begrenser oss til akkurat de. Til å gjøre om. Så 803 centimeter, det er jo 100 centimeter i en meter, sant? Fordi vi må gå to ned. Det her kan jo være meter, det kan jo være kilo, det kan jo være liter. Vi snakker om det. Så 803 centimeter, det er 8,03 meter. På B. 25 mil. Skal gjøres om til kilometer. Da er det det at i Norge da, så bruker vi den målenheten mil, som er spesielt for lengde. En mil er lik 10 kilometer. Også i andre nordiske land så bruker man den der målenheten mil. Mile er noe helt annet på engelsk eller amerikansk, sant? Så det er bare i Norge vi bruker mil. Og 25 mil blir da 250 kilometer. C. 28 millimeter skal gjøres om til meter. Vi kan egentlig telle oss til hvor mange ganger vi må flytte komma. Vi må flytte komma 1, 2, 3 ganger for å komme opp til meter. Og siden meter er større enn millimeter, så må vi flytte komma mot venstre. Så hvis vi starter med å skrive 28 her, står jo egentlig komma bak her. Flytter det 1 plass, 2 plasser og 3 plasser. Der skal det være. Men så ser du det er ikke noe tall her. Da må du erstatte det med 0. Og for at det skal se ordentlig ut, så skriver du en 0 foran det her igjen. Så det blir 0,028 meter. 28 millimeter. Det, der står det 87 decimeter. Det skal gjøres om til centimeter. Ja, decimeter er 10 større enn centimeter, så komma må flytte seg en plass. Så skriv 87. Siden decimeter er større enn centimeter, så må komma flyttes mot høyre. Så vi har 87 her, og skal vi flytte komma en plass. Ja, men vi kan ikke flytte komma uten å legge til en null, så vi får 870 centimeter her. E. 0,24 kilometer. Nei, 0,024. Skal gjøres om til meter. Kilo, hekto, deka. Vi må flytte komma 3 plasser. Og det skal flyttes mot høyre i dette tilfellet. Altså hvis du ser på det tallet her, så står vi komma der, så må vi flytte komma 1, 2, 3 plasser. Og da har vi 24 meter. F, den siste oppgaven der. Nei, det er det ikke. G sist, så vi har 4,24 kilometer. Det skal gjøres om til decimeter. Og vi gjorde jo om til fra kilometer til meter i sted. Nå skal vi gjøre om til decimeter, så da må vi flytte komma 1, 2, 3, 4 plasser.
Så det blir der, der, og så en null bak der. Da har vi flyttet tre plasser, og så enda en null bak der. Så vi får 24. Nei, 4,424. Da har vi flyttet komma to plasser. Og så legger vi til to nuller for å komme ned til decimeter. Så det blir 42. Da har vi kommet til siste på den. G. 0,56 decimeter. Skal gjøre sånn til kilometer. Og kilometer er jo større enn decimeter, sant? Så her kan vi gjøre motsatt av det vi gjorde i den forrige oppgave. Det må flytte komma 1, 2, 3, 4 plasser. Men denne gangen så må komma flyttes mot venstre, den veien altså. Vi skriver 56 først her. Så sto komma der. Så skal komma flyttes 1, 2, 3, 4 plasser. Så det er bare så vidt jeg får plass til det her. 0, 0, 0. Det er 3, 4 plasser, så komma. Og så en 0 foran der igjen. 0,000056 kilometer. Det er ikke så ofte at du får sånne på en måte groteske svar, men det er veldig viktig å huske det her systemet, for det forteller hvor mye du flytter komma og hva slags retning. Så du må på en måte kunne det utenat kilo, hekto, deka, deci, centi, milli og mil. Det der må du kunne. Ok, det var den omgjøringen. Takk for oppmerksomheten.